Da gir vi ordet til Hans Fredrik Dahl, som er siste innleder, som også tar utgangspunkt i hans bloggetilværelse og også hans samfunns- og debattantrolle. Det er et ord som har gått igjen i de tre veldig flotte innleggene vi har hørt her, og det er sekularisme. En sekulær verden. Hva gjør en kristen i en slik verden? Hvor det å tro og være kristen, ja, det blir feit under tepp. Trengt igjen i et hjørne. Neutralisert. Det er ikke det sekulære samfunnet velkomment, den holdning, den tro som det å være kristen er. Det er noe, akkurat som Kristin sa, det er et skap, ikke sant? Og der er det muslimske skap, og det kristne skap, og det hinduiske skap, og alle skap står ved siden av hverandre. De teller like mye, eller like lite, i dette samfunnet. For det går fremad på ideen om likhet og likestilling, og dermed så skyves ting under teppet. Hva gjør vi med det? Det er for meg det samfunnsmessige budskap av Arnfinns blogg, hans kronikker i pressen, hans utadvendte virksomhet de siste årene som jeg kjente best. Hva gjør vi? Det er klart at vi kan ikke bli dominikanere aldri. Nei, vi kan ikke det. Vi kan ikke bli spesielle mennesker. Vi kan ikke gå mot alle andre. Vi kan ikke definere vårt eget i motsetning til kulturen. Vi kan ikke være motkulturelle i en direkte personlig forstand. Vi er samfunnsmennesker. Vi er sivile hverdagsmennesker. Hvis det er noen arv som betyr noe for oss, så er det dette, at hvordan skal vi som troende være i det sekulære samfunnet? For det vet vi sikkert, det vil fortsette å utvikle seg. Mer og mer blir trosløst, definert som trosløst, hvor da, skal vi si, fremskrittet er nøytralt, såkalt nøytralt. Denne sekularismen har selvfølgelig en lang idéhistorie. Den går tilbake til 1600-1700-tallet, vitenskapen, opplysningstiden, ja da, vi kjenner til dette. Og det tykke bøker er skrevet om det sekulære samfunn, som dagens sekulære samfunn er en fortsettelse av de siste 100, 200, 300, 400 år. Det begynte kanskje med reformasjonen, hva vet jeg. Det er en lang, tung tradisjon. Ja, likevel. Så var det kart som av og til utropes om den frie tankes første utøver. Han var kristen. Descartes trodde på Gud. Han viet sitt liv til mye å forstå Gud. Newton, som lagt vårt verdensbild, ikke sant, og gravitasjonskraften og alt det der, han trodde på Gud. Om det så var Darwin selv, så trodde han på Gud og var opptatt av troens plass i evolusjonens mønster. Ja da, det er en lang tradisjon, men det er samtidig er det ingen determinisme i dette, og fremfor alt så er den sekulære samfunnsutfordring, det presenterer seg her og nå for den som skriver avisen, den som leser det som skriver avisen, vi som sitter her, vi, vår opplevelse av det sekulære samfunnet, som det er der vi må søke arven etter Arnfinn. Det er der han lærte oss noe. Det sekulære samfunn, det møtes av den som står synlig opp
som kristen. Synlig. Ja, som synlig. Storartet, spesielt begavet, ja, men som samtidig del av en selvfølgelighet. Det noe han prediket i sin samfunnsrettede innsats, så det jo nettopp dette at å tro det selvfølgelig. Det må vi forstå, at det kan hevdes av mennesker som kanskje skal vi si, synlige, men det en egenskap ved samfunnet og en kvalitet ved samfunnet som egentlig og skal være selvfølgelig. Den skal være frempå, den som hevder dette. Ja da, den skal være godt formulerbart, godt skal være sagt, riktig skal det være fremholdt, storartet skal det være representert, men det skal, og nå kommer det som virkelig vanskelig, det skal samtidig være ydmyk. Det den fremste kristne praksis av allmenn art, bortsett fra troen og bønnen, så det ydmykhet. Å forstå hva ydmykhet som praksis for mennesker, det kan være vanskelig. I vår tid det veldig vanskelig, for det jo helt mot hvordan vi alle betrakter det vellykkete og det storartede og det enestående menneskets spesielle krav. Ydmykheten, den totale undergivelse. Ja, det vanskelig. Jeg har det siste lest en gammel bok som heter De imitatione Christi, om å etterfølge Kristus. Ja, hvem våger å etterfølge Kristus? Men da jeg leste Thomas A. Kempis tekst nøyre, så fant jeg ut at det egentlig så holder han en bok opp for meg som forsøker å lære meg hva ydmykhet Du skal være ydmyk sjel. Du kan si det på en storartet måte og en berømt måte, men den viktigste egenskap ved deg som kristen, det ydmykt å stå overfor. Selvfølgelig din neste, ja, det forstår alle. Men det å stå overfor Gud og innse at du ingenting. Du ingenting. Endelig skal man selvfølgelig være et forbilde. Han var et forbilde. Ja, han var et forbilde, og han var forbildelig. Men han var samtidig en del av mange, av en kultur, kristen kultur, av en tradisjon, av en historie. Denne glimrende begavet mann, som personifiserte kristentroen for oss, var samtidig og ville være en del av noe stort, av noe av oss alle, av samfunnet, som mengd. Det merkelig. Og dette ikke bare innebygde paradokser i hans væremåte, og ikke bare innebygde motsetninger, eller sånn som vi alle må forholde oss til, å være slik og være slik. Men vi må kunne opprettholde sansen for ydmykhet, for det å være en del av noe stor, for å være selvfølgelig som kristen, og ha en selvfølgelig plass. Og opprettholde dette i vår tid, vårt år nå, det hva han lærte, i alle fall meg. Jeg var besøkende på Ullevål sykehus, for et par år siden. Stedet hvor liv og død bestemmes. Det var søndag, og jeg fikk inderlig trang
til et kirkebesøk. Så jeg gikk bort til resepsjonen og spurte, hvor kapellet her? Resepsjonisten så på meg og sa, har vi ikke? Har dere ikke en kirke her? Dette et kommunalt sykehus. Hvis du absolutt kall, så får du gå dit. Og så pekte hun opp til Vesteraker kirke, for det kan ses fra resepsjonistens boks på Ullevål sykehus på Taklespillen. Ja, hvis du absolutt skal, så må du gå dit. Du kan ikke være her. Jeg tenkte på Arnfinn da jeg gikk opp til Vesteraker kirke den søndagen. Merkelig at ikke den kristne tro har en selvfølgelig plass der hvor livet møter døden. Kanskje tok resepsjonisten feil. Kanskje det finnes en kirke. Unnskyld meg hvis det... Men jeg fikk dette svar. Så jeg måtte gå ut. Og det skulle helst ha sluppet.